Hejsan, nå sitter jeg her med Erik og Ann-Luka, som begge var med i dette korona 17. mai-toget som noen var heldige å kunne se på 17. mai. Og det er jo du som er hjernen bak dette, Erik Wirold. Kan du fortelle litt om ideen bak dette spesielle 17. mai-toget? Ja, det 17. mai-toget er jo veldig, veldig enkel i det. Rett og slett at vi måtte komme oss ut og gå i tog på 17. mai. Så hvert år når liksom 17. mai har kommet, så har jeg stått på sidelinja og tenkt at liksom, å ha noe inn i toget hadde vært så fin utstillingsrom. Altså det å kunne vise noe, ja, rett og slett et veldig fint, du har liksom publikum rett framfor deg, og så det er bare til å levere et eller annet. Så jeg visste at jeg hadde lyst i år til å lage noe til 17. mai-toget. Men så kom jo koronatida, og så ble dette en naturlig konsekvens av det da. Det ble jo egentlig bare enda kulere tog, og da fikk du gå i paraden helt alene, holdt jeg på å si. Ann-Luka, du var jo med og gikk helt i front. Hun gikk helt i front. Ja, ikke sant? Kan du fortelle litt om hvordan det var å gå, og hva du måtte gå kledd i, og hvordan folk reagerte? Vi hadde på masse sånn koronautstyr. Og så gikk vi toget, det var veldig gøy. Og så gikk vi inn i byen, og så tilbake til der pappa jobber og sånn. Men fikk du noen rare blikk og sånn langs veien, eller? Du smilte og ble glad og sånn. Ja, da fikk du tog alligevel. Jeg kan tenke meg en gøy overraskelse. Ja. Men det ble jo ikke fortalt på forhånd hvor og når dette toget skulle gå, så det var jo noen få heldige utvalgte som fikk se det, og forvalgte å gjøre det på denne måten. Og ikke annonsere det. Altså, jeg likte egentlig, når ideen kom, så kom ideen som en sånn CNN-reportasje. Jeg så for meg en sånn koronaball som rullet i en tom gate. Sånn sett så passet det veldig fint å ikke ha publikum. Sånn at vi har jo valgt ut de klippene som det var mest tomme gater. Det er de vi har brukt i videoen, CNN-videoen. Det gir litt riktig bilde av koronasituasjonen også, kanskje med litt mer tomme gater. Ja, for da, hvis du ser på videoen, den videoen vi lagde, ja, da blir det så tydelig. Før var det masse folk i gataen, nå var det ingen kamera. Ja. Og så er det jo den biten at hvis vi hadde tatt og invitert masse folk og samlet folkemengder, så hadde jo vi stått til ansvar da for det. Og det hadde jo vært veldig uproft. Sånn. Ja, så det var litt sånn smittevernregler inni bildet kanskje, ja. Vi samler. Ja, sånn. Men de av oss som ikke var der og fikk sett dette live, vi har jo fått sett en CNN-reportasje, som du sier, på nett. Og da er det jo både dronebilder og andre videoer satt sammen som det som skal se ut som en CNN-reportasje. Og det har jo blitt delt litt sånn 50-50 på sosiale medier blant folk som skjønner at dette er slags fake news, og folk som tar det som en CNN-reportasje. Er det det dere ville oppnå på nettet, eller? Ja, altså, vi vil ikke lage det. Vi vil ikke lage det sånn at vi kunne jo lurt folk 100%, altså gjort det helt identisk. Men vi har lagt inn, ja, vi snudde logoen litt, for eksempel. Og det, munnen er ikke helt synka på kommentatorstemmen. Og så har vi lagt inn på slutten også en liten sånn, reklame for nettsida. Men sånn at og det er jo litt gøy og litt teit også, for så vidt. At det er
lagt akkurat i grenselandet der at du ikke tenker over at det fake, eller at man faktisk følger litt i gang med, og så får med seg at det fake. Ja, det noen små nyanser her man må se. Mm. Ja, det lagt i hvert fall på det vippepunktet. Mm. Og så, ja, så det jo litt gøy, men også litt teit. Det er ikke noe gøy å lure folk, egentlig. Det er jo ikke noe glede i å lure folk. Men det er gøy å leke den leken, på en måte. At, ja. Men nå kommer det jo frem, da. Og selve det der gigantiske viruset som dere triller gjennom i paraden, hva er det laget for noe? Hvor stort er det? Hvor lenge har dere jobbet med det? Jeg tror det et par uker vi har stått på med det her. Så er det laget av plastikk og skumgummi. Mm. Og... Ja, stemmer det. Du har kuttet i det. Husker du det? Ja. Ja, så... Og så er det jo farger i rødt, hvitt og blått da. Flagget. Det flotte flagget vårt. Det passer egentlig veldig godt på 17. mai. Ja. Men hvor går ferden videre for selve skulpturen da? Hva kommer til å skje med den da? Ja, man utenfor i studio og er et problem. en annen type korona-problematikk der. Nei. Ja, nå er det liksom bare søppel, og hva skal man gjøre med det? Men så kommer det kanskje en idé. Kanskje du har lyst til å bruke den til noe? Du kan selge den. Jeg kan selge den. Bare kom og kjø. Ja, ikke sant? Der kommer den reklame der. Ja, men det er jo en veldig kult minne fra den litt spesielle tiden vi er inne i. Og Ann-Luka, hva har du brukt den ekstra hjemmetiden på, nå som det har vært sånn karantene-tider? Mener du sånn, hva har jeg gjort hjemme? Ja, så det vi har hatt litt, noen av oss har hatt litt ekstra tid og vært litt ekstra hjemme. Ja, hva liker du å bruke tida på når du er hjemme? Jeg liker å hoppe på trampoline. Ja. Du har blitt superflink, unnskyld til skryter, men du har blitt så flink på trampoline i koronatida. Driver du og tar kunst i piruetter og sånn, holdt du på å si kunst og sånn på trampoline? Ja, litt salt og stift og sånn. Kult. Og så har jeg lekt med noen venner. Ja. Jeg kan få lage noen ting. Og så har jeg fått, ja, kanskje litt besøk og sånn. Men du skal lage noe ut til denne utstillingen Playpause? Ja. Ja? Men du har ikke bestemt deg nå hva det blir, så det blir noen overraskelse for oss, eller? Ja. Vi gleder oss til å se. Men Erik, vil du si noe med videre prosjekt og hva du kommer til å jobbe med videre da? Jeg må tenke hva som er noe ut til å si. Jeg jobber med skulpturproduksjoner som skal opp i forskjellige plasser i Norge, og så er det og så skal jeg til Kina, når det er grensene åpner, så skal jeg til Kina og lage skulptur. Ja. Og så... så jeg merker at mange ganger jeg får det spørsmålet, så blir det... Ja, det er sant. Jeg blir så kortsluttet i hodet når jeg får det spørsmålet. Da må man liksom tenke på alt på en gang. Du har flere prosjekter på gang, parallelt, kan du... Ja. Og så vanligvis tenker man bare på én ting eller annet. Mm. Men Jorden sa noe lurt at jeg holder på med noe skilt. Ja. Så får vi bare... Da er det ikke noe gøy at jeg sier noe mer. Nei, det, så det... Det er 19 år, hva skal jeg si. Mm. Ja, men det er gøy. Men... da vil jeg egentlig bare få takke for praten, og så gleder vi oss til å se hva du skal lage, Ann-Luka, for noe mer til denne utstillingen. Du har allerede bidratt til å gå til dette kule 17. mai-toget, men vi får sette enda mer, så det er bra. Men nå må dere bare ha en fin kveld videre, og lykke til med videre prosjekter.
Yes. Så fint. Fint å snakke med deg. I like måte. Ha det godt.